Hei og velkommen til webinaret. Jeg heter Eva Srebneide, og sammen med meg har jeg fem kolleger, Vidar Pedersen, Ragnhild Berg, Bård Hetland, Nadia Brahimi Leroy og Thomas de Ridder. Vi alle sammen skal i dag presentere Erasmus Plus samarbeidsprosjekt i det nye programmet. Den korte versjonen med titelen vår kunne egentlig være Getting Ready for Erasmus Plus, hvor vi skal snakke om det nye programmet som vi alle sammen har ventet lenge på. I statsbudsjettet som ble lagt frem i forrige uke, ga regjeringen et klart signal til norsk deltakelse i en rekke EU-program. Erasmus Plus er et viktig program for å styrke kvaliteten i norsk utdanning, som har sterke synergier med nasjonale virkemidler og andre EU-program. Og forslaget som kommer fra Europakommisjonen og gjelder et nytt Erasmus Plus-program, ser også til å være mer inkluderende og ambisiøst, og åpner for et bredt spekter av spennende samarbeidsmuligheter. Internasjonal mobilitet, utvikling av kvalitet og faglig samarbeid på tvers av landegrenser, samt å bli integrert som en del av det europeiske utdanningsområdet, hvor mer enn 30 land vil samarbeide om felles mål. Det knyttes store forventninger til institusjonenes deltakelse i Erasmus Plus i den nye programperioden, og samtidig innebærer denne deltakelse en rekke mobiliserings- og forberedelsesprosesser som bør settes i gang i god tid. Hvordan kan DIKO bidra til forberedelsene til den nye programperioden i høyere utdanningssektor? Dette spørsmålet stilte vi i Erasmus Plus-kartleggingen som ble sendt ut til dere i juli. Og til spørsmål hvilke arenaer bør vi tilrettelegge for høsten 2020, da svarte over 80% av respondentene de bør gjerne være digitale, regelmessige, og handler om en kontinuerlig oppdatering om Erasmus Plus. Og som dere uttrykte konkrete behov, og dere ville vite mer om oppdateringer fra Europakommisjonen, om de nye tverrgående dimensjonene i Erasmus Plus-programmet, som inkludering, digitalisering, bærekraft og den internasjonale dimensjonen, for tolkninger og sammenheng mellom EU-sine og nasjonale prioriteringene i Erasmus Plus, informasjon om videreføring av eksisterende tiltak, nye ordninger, kommende utlysninger og signaler om fremtidige planer. Råd om hvordan institusjonene kan forberede seg og komme i gang med søknadsarbeid blir også viktige. Denne høsten, i samsvar med deres ønsker, inviterer vi til en serie av digitale Erasmus Plus-arrangement. Og siden august, vi har allerede gjennomført 6 ulike digitale møter om Erasmus Plus i høyere utdanningssektoren, og har flere i støpeskjeen. Dette webinaret handler om samarbeidsprosjekt i den nye programperioden, om ordningene som heter KA2 og KA3, og det kan ses som en naturlig forlengelse av webinaret om mobilitetsordningene, eller KA1, som ble gjennomført litt tidligere. Dagens agenda er utformet i samsvar med deres ønsker, og i samsvar med den informasjonen som vi har tilgjengelig fra kommisjonen. Vi skal presentere et utkast av programmet for 2021 som er ikke ferdig, og endringene kan forekomme. Samtidig vet vi at hovedprinsippet for den strukturelle oppbyggingen av det nye programmet er evolusjon, ikke revolusjon. Siden arbeidet med den nye programperioden ble påbegynt for flere år siden, kan vi med viss sikkerhet si at de generelle programrammene, eller programarkitekturen som det heter, forblir uendret.
Og det nye programmet vil i stor grad representere en videreføring av det forrige, men noen deler vil utvikles, avvikles, justeres eller endres. Disse vesentlige oppdateringene og endringene vi vil fokusere på i dag. Vi vil dele det vi kan, men vil trolig ha begrensede muligheter til å svare på praktiske spørsmål. Konkret innretning, søknadsvurdering, kriterier og vekting og andre tekniske detaljer vil vi informere om på et senere tidspunkt når vi har mer detaljert informasjon. Dette vil sannsynligvis skje i månedsskiftet november-desember. Jeg vil gjerne si et par ord om praktisk informasjon, og webinaret vil tas opp slik at flere skal ha mulighet til å se det senere. Dagens agenda vil handle om den overordnede delen av programmet, generelle og spesifikke mål, karakteristika, ny programstruktur og status ved ulike ordninger, med fokus på endringer. Vi forventer en del spørsmål som kan sendes via spalten Questions and Answers, og vi skal prøve å besvare de spørsmålene i dag. Dersom det blir spørsmål som vi kan ikke svare på, skal vi notere dem og utarbeide svaret som skal sendes senere. Så gjerne bruk denne delen og send dere spørsmål til oss underveis. Så kort oppsummert, velkommen til webinaret som er utformet i utgangspunkt i deres ønsker og behov. Er basert på den informasjonen som er tilgjengelig per dags dato, har som mål å presentere programmet som er fortsatt i støpeskjeen, og kan ses som et viktig steg i forberedelsesprosessene. Selv om mesteparten av presentasjonen er stemplet som utkast, håper vi at denne orienteringen vil være interessant og nyttig for dere, og at tilgjengelig informasjon skal gjøre det lettere for dere å forutse og forberede seg for fremtiden. Da gir jeg ordet videre til Vidar Pedersen, som er vår direktør for Nasjonalkontoret. Vær så god. Tusen takk for det, Eva. Da er vi klar her. Som dere vil se, så en av grunnene til at vi har det digitalt, er jo at vi er i den situasjonen vi er, og det betyr at vi også sitter rundt omkring på forskjellige hjemmekontor, og så styres da presentasjonen fra ett sted, og det betyr at vi kommer til å gi denne lille signalet neste når bildet skal skiftes, bare sånn at det vil bli en gjentagende ting gjennom seminaret. Kjekt å få lov til å være her, kjekt å få treffe dere, om enn bare digitalt. Vi skulle gjerne kunne gjort det på andre måter, men vi er for glad for at vi kommer så langt at vi nå føler vi kan presentere mer av Erasmus+-programmet. Og så er det jo også kjekt at dette kommer på et tidspunkt hvor vi nettopp har fått en veldig viktig melding fra Europakommisjonen, nemlig melding om det europeiske utdanningsområdet som kom 30. september. Da kommer han sammen med to andre meldinger, en melding om det europeiske forskningsområdet og en digital handlingsplan for utdanning. Det europeiske utdanningsområdet og den meldingen skal jeg si litt om innledningsvis, fordi den har implikasjoner for Erasmus+. Vi hørte jo Eva si innledningsvis at dette er en fin, eller dette er et viktig program for å heve kvaliteten i norsk utdanning, og også kunne jobbe med nasjonale problemstillinger, prioriteringer og utfordringer. Og denne meldingen om det europeiske utdanningsområdet sammenfaller også i stor grad med norske prioriteringer. Nå er det jo sånn at i Europa, også i EU, så er utdanning et nasjonalstatlig anliggende. Det er ikke så mye som EU, altså EU har i utgangspunktet ingen innflytelse over utdanning, eller for den saks skyld forskning. Derfor så er kommisjonens handlingsrom begrenset, og i denne meldingen så understrekes veldig ofte at mye av dette går på å støtte medlemslandene i deres arbeid. Samtidig så er det klart at det virkemidlet Europakommisjonen har, det er Erasmus+, og derfor er det også et viktig verktøy for å nå målene i dette.
Denne prosessen, altså europeisk utdanningsområde, meldingen kom som sagt da for 2 uker siden. Samtidig så ble begrepet avfødt allerede for 3 år siden, i 2017, som en oppfølging av president Macrons berømte tale om sine europeiske visjoner på Sorbonne-universitetet i september i 2017. Fulgt opp på toppmøtet om den sosiale dimensjonen i Göteborg, og det er på dette toppmøtet det europeiske utdanningsområdet første gang nevnes. Langt på vei så er dette en overbygning for eksisterende tiltak, og så kommer det selvfølgelig også inn noen nye. Jeg har allerede sagt det som kanskje er de to viktigste tingene å ta med seg fra denne planen, nemlig, eller fra denne meldingen, nemlig at det er høy grad av samsvar i denne meldingen og med norske utdanningspolitiske prioriteringer, og at Erasmus Plus er det sentrale virkemidlet for å nå målene fra kommisjonens side. Det betyr at programmet får en veldig tydelig fremtidsrettet dimensjon, og det får en veldig tydelig politisk dimensjon i det han skal bidra til å nå målene i denne planen, som ikke kan sies å være spesielt kontroversiell, bortsett fra et par ting som jeg skal komme tilbake til. Men i alle fall så ser vi at den er her strukturert rundt 6 dimensjoner. Høyere utdanning har en egen dimensjon, men høyere utdanning er givet relevant i alle de andre dimensjonene også. Det sier jo kanskje en del om den sentrale plassen som høyere utdanning har generelt innenfor utdanning. Men noen av de temaene som tas opp her, det dreier seg om grunnleggende ferdigheter, tverrgående ferdigheter, det dreier seg om digitalisering, mobilitet, språklæring, flerspråklighet, støttelære og håndtere kulturelt mangfold, fremme kulturelt mangfold, inkludering, likestilling og selvfølgelig også miljø og bærekraft, som helt sentrale gjennomgående trekk, som jeg ikke skal gå inn på her. Jeg kan prøve å nevne at dette er ikke en lang og tung melding. Det er ikke på nivå med en stortingsmelding. Når Europakommisjonen lager meldinger, så er de som regel mellom 20 og 30 sider, og denne er ingen unntak. Så vil jeg også si at sammenhengen mellom utdanning og forskning trekkes fram veldig sterkt, både i denne meldingen og i forskningsmeldingen, altså meldingen om det europeiske forskningsområdet. Og det interessante her er jo at vi har nå fått en felles kommissær for forskning og utdanning, som også snakker varmt om da å utvikle en kunnskapsstrategi, hvor man ser disse tingene i sammenheng. Og vi ser også at vi nå får et begrep som heter kunnskapsfirkanten i denne meldingen. Vi har jo lenge ventet oss til å snakke om kunnskapstriangelet, men nå innføres en fjerde dimensjon, nemlig det som kalles for universitetenes service to society, altså samfunnsbidrag, samfunnsansvar, samfunnsnytte. Vi får finne et godt norsk ord på det etter hvert, men altså da innenfor det som kalles for the knowledge square. Som sagt, så er denne sammenhengen med utdanning og forskning trekt fram som grunnleggende, og det står der en god del om i disse meldingene. Og her ser vi også at Erasmus Plus-programmet blir veldig relevant, og vi ser det i hvordan Erasmus Plus blir, eller i programmet, i strukturen for Erasmus Plus. Som sagt, så har høyere utdanning sin egen dimensjon her, og det er den jeg skal si mest om. Men jeg kan også nevne at under den fjerde lærerutdanningen så foreslås det å opprette noe som kalles for Europeiske Lærerakademi. Og det skal vi høre litt mer om senere når vi gjennomgår ordningene. Når det gjelder høyere utdanning så fokuserer kommisjonen veldig mye på det som skjer innenfor tiltak av europeiske universiteter. Ikke så overraskende. Det er altså tettere samarbeid mellom høyere utdanningsinstitusjoner i ulike land. Et politisk rammeverk som skal tillate sømløst internasjonalt samarbeid, og hvor høyere utdanningsinstitusjoner er sentrale aktører da i denne kunnskapsfirkanten. Europeiske universiteter skal være helt sentrale for å utvikle automatisk godkjenning av mobilitetsopphold, og dette utdanningsområdet skal være en motor for Bologna-prosessen.
prosessen, som han på en måte kan sies å gå litt parallelt med. Noen av de konkrete tiltakene som foreslås, det er jo en full utrulling av europeiske universiteter under Erasmus+. Utrede mulighet for en såkalt europeisk grad, og utrede muligheter for en egen juridisk status for europeiske universitetsallianser, som da for eksempel de europeiske universitetene. Og her begynner vi nok å komme inn på det som er det kontroversielle, som begynner å pirke bort i det nasjonalstatlige anliggende, og som jeg, for å være helt ærlig, ikke tror vi kommer til å se før 2025. Også ønsker man da utrede muligheten for et felles europeisk godkjennings- og kvalitetssikringssystem, og også der er det en lang vei å gå. Og så sies det en del om digitalisering av Erasmus Plus mobiliteten. Det skal ikke jeg komme inn på her, men det er også et viktig poeng. Og så er det dette at Horisont Europa også skal ha en helt sentral rolle, altså forskningsprogram i å støtte forsknings- og innovasjonsdimensjonen i europeiske universiteter. I tillegg så skal også forskning være viktig for å underbygge beslutninger om læring i utdanningsområdet, altså utdanningsforskning blir også en viktig bit. Da kan vi ta neste bilde. Da har vi altså Erasmus Plus da fra 2021 til 2027. Jeva har allerede sagt at det er en evolusjon, ikke en revolusjon. Samtidig så skal han selvfølgelig oppnå mer enn det inneværende programmet har gjort. Revolusjonen var jo det program vi nå avslutter, som kom i 2014, hvor det ble store endringer både i struktur, men også i flere av tiltakene som kom. Men det som står her er jo mye av det som det skal bidra til, altså det viktigste instrumentet til å utvikle det europeiske utdanningsområdet. Det skal støtte faglig personlig utvikling, og det skal støtte utvikling av utdanningssystemer, som jo er et relativt høyt mål, eller et viktig mål, men Erasmus Plus skal være en pusher for å nå dette. Og særlig igjen europeiske universiteter skal bidra til dette. Dette har vi sett Europakommisjonen jobbe med før. Vi så det da Erasmus Mundus ble innført, hvordan det tiltaket da faktisk bidro til å dytte nasjonal lovgivning, slik at fellesgrader i økende grad ble tillatt. Og den skal bidra da til vekst, sysselsetting og sosial samhold. Det er viktig her å se at programmet nå har fått en tydelig sosial dimensjon, spesielt i dette at inkludering fremheves som veldig viktig. Og det er kanskje også litt forskjell fra det forrige programmet som ble født midt oppi etterdønninger av finanskrisen, hvor det ble veldig sterkt understreket at utdanning skulle bidra til vekst og sysselsetting. Så er det de spesifikke målene som står her, altså åpen og inkluderende, aktiv deltakelse, mer fremtidsrettet, mer internasjonal. Det betyr at det skal bli lettere og det blir mer, og flere åpninger for å inkludere deltakere og institusjoner fra andre verdensdeler. Og så skal det da bli mer integrert og enklere. Og en del av forenklingene vil nok ikke komme første året. Noe av det gjelder spesielt da nettopp samarbeidsprosjektene, men vil komme senere. Da kan vi ta det neste, ja, takk. Her ser vi da de viktigste prioriteringene i overordnet gjennom programmet. Og det som er viktig å ha med her er jo nettopp dette med inkludering og mangfold. Og så er det slik at inkludering tar nok forskjellig form i forskjellige land, mens man i noen land vil ha et veldig stort fokus på for eksempel en sosial dimensjon, utstøtte marginaliserte grupper, så vil den kanskje i andre land mer se på type institusjoner som skal med, geografiske områder som skal inkluderes med, så her vil dette måtte defineres også i hvert enkelt land. Så er det den digitale transformasjonen. Og her er det både i det administrative, en forenkling der, spesielt innenfor da mobilitetsordningene, men også da innenfor dette med europeiske studentkortet, den appen som skal utvikles, altså Erasmus Plus mobile app, men selvfølgelig også den kallet undervisningsnære digitaliseringen, altså det å digitalisere lærings- og undervisningsmetoder,
Og det skulle være høyaktuell prioritering, gitt den situasjonen som oppstod i vår, og som veldig mange universiteter og høyskoler fortsatt står i, nemlig med undervisning via digitale flater, og at den skal bli best mulig. Så dette er en viktig prioritering, og vi har støttet mange prosjekter i Erasmus+, i inneværende periode som dreier seg om dette, og vi kommer til å støtte helt sikkert enda flere i kommende periode. Så har vi dette med aktivt medborgerskap og samfunnsdeltagelse. Som jeg sa, dette er også en mykere verdi som er kommet inn, men som selvfølgelig kom som en følge av blant annet det som har skjedd i Europa med terrorhandlinger, igjen da en vekst på ytre høyre, og det vi ser også i flere land, altså hvor en begrenser de sivile rettighetene og samfunnsrettighetene til marginaliserte grupper. Så det er også en viktig bit i hva programmet skal bidra til. Og så er jo da bærekraft og helt sentralt i prosjektene. Og dette står det også en god del om i denne meldingen om det europeiske utdanningsområdet. Da kan vi ta det neste. Og så er det da det som vi kan kalle for karakteristika. Og dette er jo noe som kanskje ikke skal gå så veldig mye inn på, men dette vil være med da hva som faktisk ligger i hva de enkelte prosjektene bør se på. Ikke nødvendigvis alle hver gang, men nettopp dette at dette er helt sentrale ting som man ønsker at prosjektene i stor grad skal jobbe med. Jeg skal si litt om det som ligger da på resultatspredning og maksimering av programeffekter. Det har vært viktig, eller det er viktig i inneværende program, det blir enda viktigere i det programmet som kommer, nemlig at man må vise at programmet gir resultater, og at det gir resultater ut over altså de som deltar. Hvilke ringvirkninger får det institusjonelt, eller hvilke ringvirkninger får det på et fagfelt, hvilke ringvirkninger kan det til og med få opp på utdanningssystemet. Og dette er noe som vi også jobber med i DIKU, og det er noe som vi også er interessert i å komme og få jobbe mer med, men det er også noe som prosjektene selv i enda større grad vil bli forventet å jobbe med, altså ha en spredningsplan, og kunne vise og formidle hva det faktisk har ført til det man har jobbet med. Da kan vi gå på neste. Her er programstrukturen da. Den kan jo se fryktelig tung ut, men det vi skal snakke om i dag, altså det er det som heter KA2, Key Action 2, samarbeidsprosjekt, som det nå ble kalt. Og vi skal gå gjennom alle disse forskjellige ordningene her, i den grad vi har konkret informasjon. Vi hadde et tilsvarende webinar for cirka 3 uker siden, som tok for seg mobilitetstiltakene, så vi skal ikke gå inn på det her i dag. Men det jeg kan si er at dere ser dere 2 tiltak, ett på mobilitet og ett på samarbeidsprosjekt, som er markert med rødt, nemlig global mobilitet og kapasitetsbygging. Og vi har de med her, vi kommer ikke til å snakke om kapasitetsbygging i dag, fordi at dette tiltaket vil ikke ha utlysning i 2021. Grunnen til at disse to ikke blir lyst ut i 2021 er at pengene, midlene til dette, kommer fra andre generaldirektorater og andre kapitler i EU-budsjettet og må forhandles separat, at det skal gis penger til det inn i Erasmus+. Så det vil starte opp ventelig fra 2022. Det understreker også at ikke det er noen dramatikk i dette. Det var akkurat det samme som skjedde ved oppstart av inneværende periode, hvor de fleste tiltakene ble lyst ut i 2014, men kapasitetsbygging og global mobilitet kom i 2015. Bare sånn til dere er klar over at de kommer. Dette er jo tiltak som er både kjente og populære. Så ikke fortvil om ikke det, om det blir et mellomår, men dere vil da kunne søke om midler på dette igjen fra 2022. Ventelig. Under KA3, som er heller ikke et tema for dagen, da, så vil jeg se, så står det da en del ting her i kursiv, og dette er midler som tilhører programmet, altså, men som ikke lyses ut åpent, men hvor kommisjonen gjerne gir direkte oppdrag, og vi ikke alle kan søke på. Bare sånn det også er sagt.
Så skal vi altså da, som sagt, gå gjennom dette, og jeg skal si litt om prosjektene i seg selv, sånn at da kan du ta neste bilde. Det har du allerede gjort, det er bra. Vi skiller da mellom partnerskap for samarbeid, partnerskap for ekscellense, partnerskap for innovasjon. Og det sier jo noe om hva som er viktigere innenfor, og for å si det sånn, unnskyld for terminologien, men det heter altså et underprosjekt av partnerskap for samarbeid, er altså da samarbeidspartnerskap. Kanskje ikke spesielt pedagogisk, men sånn er det blitt. Og dette skal vi da gå gjennom nøyere. Men partnerskap for ekscellense er jo det som kanskje er noe nytt i det det er uttalt. Omfatter altså da Rasmus Mundus fellesgrader, det omfatter dette senter for fremragende yrkesopplæring, hvor også høyere utdanningsinstitusjoner kan søke, omfatter Europeisk lærerakademi, og det omfatter europeiske universiteter. Så har vi partnerskap for innovasjon, hvor vi da har hatt kunnskapsallianser i inneværende periode for høyere utdanning, sektorallianser for fag- og yrkesopplæring. De slås nå sammen da til allianser for innovasjon, og så har vi disse fremtidsrettede prosjektene som også finnes i inneværende periode, men da under KA3, og som nå får faste utlysninger. I tillegg så er da, har vi da sport, som også er en del av Erasmus Plus-programmet, som vi også skal si litt om, hvor vi får KA2-prosjektpartnerskap, men de vil holdes sentralisert og ikke være desentralt som disse andre. Når vi nå ser, så er det altså partnerskap for samarbeid som Diku vil forvalte, hvor søknad sendes til Diku, mens de andre vil man søke direkte til Europakommisjonen, men vi bidrar selvfølgelig både med informasjon og støtte i de prosessene. Og da sier jeg takk for meg der, og så gir jeg ordet til Ragnhild Berg. Hei, god morgen alle sammen, og veldig hyggelig for meg å få delta på dette. Jeg heter Ragnhild Berg, jeg jobber i Diku, men er da, som dere ser bak meg, plassert i Brussel. Vi skal nå, før vi går videre i presentasjonen, så vil vi gjerne vite litt mer om dere. Jeg ser at vi er rundt noen og 70 deltakere. Det synes vi er veldig flott at så mange har logget seg på. Nå får dere opp en, forhåpentligvis en liten spørreundersøkelse, helt sånn uformelt. Litt om hvem dere er. Hva er din rolle? Hvor jobber du, studerer du? Og hva erfaring har dere med Rasmus fra tidligere? Det er litt bare for å vite hvem vi er med oss. Jeg ser at nesten alle har svart nå. Jeg gir det kanskje et par sekunder til. Flott, da tror jeg mer eller mindre alle sammen har svart. Da deler jeg resultatet her, og det vi ser er at de aller fleste som er med på webinaret i dag er ansatte enten ved et internasjonalt kontor eller med sentraladministrasjonen ved en av institusjonene. Så har vi noen, 7 ansatte administrativt med fakultet eller institutt, 6 faglig ansatte med universitet eller høyskole, og 2 som jobber et annet sted. Av de som har erfaring med Erasmus Plus samarbeidsprosjekt, så ser vi at så mange som 76% har vært involvert i Erasmus Plus samarbeidsprosjekt tidligere, og 24% er nye til dette. Så det er også veldig bra. Da gir jeg ordet videre, eller tilbake til Jeva, som skal fortsette presentasjonen. Ja. Tusen takk, Ragnhild.
Veldig hyggelig å få vite at mange er samlet her, og at mange representerer Erasmus Plus-koordinatorer som kjenner programmet godt, men at vi også har noen nye deltakere. Og nå skal jeg snakke om det nye, eller den endrede ordningen Partnerskap for samarbeid, som skal ha to deler i det nye programmet, samarbeidspartnerskap og småskala partnerskap. Vi kan gå til neste. Ja. Og samarbeidspartnerskap er en ny ordning som erstatter Erasmus Plus strategiske partnerskap. Strategiske partnerskap, som dere vet, er desentraliserte utlysninger som tildeles i programlandene, altså i Norge. Og høyere utdanningsinstitusjoner har to muligheter til å involvere seg i partnerskapsprosjekt som koordinator eller som partner i samarbeidsprosjekt koordinert fra andre land. Strategiske partnerskap er den vanligste eller mest utbredte formen for Erasmus Plus samarbeid. Og siden 2014, altså i den inneværende programperioden, har det blitt innvilget over 220 strategiske partnerskap som inkluderer norske høyere utdanningsinstitusjoner, hvorav ca. 61 som koordinator og mer enn 160 som partner. Disse tallene er ikke komplette enda, fordi at vi har en ekstra utlysning som er ute nå, med frist 29. oktober, så jeg skal minne om at vi har fortsatt muligheter å søke om midler innen strategiske partnerskap. Strategiske partnerskap, ja, de gamle strategiske partnerskapene for høyere utdanning stimulerer utviklingen av faglige samarbeid og innovasjon, og favner bredden av kvalitetsutfordringer innenfor høyere utdanning. Det er stor spredning både når det gjelder sammensetning av partnerskap i forhold til partnerland, fagmiljø, tematisk innretning, og hovedvekten av partnerskapene involverer fagmiljøene ved institusjonene. Men det er også mulig å utvikle prosjekt rettet mot administrasjon, ledelses- eller systemnivå. For de nye deltakere, jeg skal bare si kort at praktisk sett så kan man søke om midler til toårige prosjekt. Da kan man søke for opp til 300 000 euro, og treårige prosjekt 450 000 euro. Og denne ordningen skal fortsette videre i den nye programperioden med noen modifikasjoner. Hva som er nytt i samarbeidspartnerskap? For det første, det er jo nytt navn i den nye programstrukturen, og her er det viktig å skille mellom partnerskap for samarbeid, som er en sikker betegnelse, og samarbeidspartnerskap, som er et tiltaksnavn. Det er tydelige likhetstrekk med den inneværende ordningen i Erasmus Plus strategiske partnerskap, som vi har nettopp beskrevet. Og vi kan til og med kanskje si at per dags dato kan vi ikke se veldig store eller vesentlige strukturelle endringer. Det var tidligere tanker eller planer om å innføre en ny samarbeidsmodell, og spesielt ny budsjettmodell, men nå fikk vi vite at disse planene utsettes til 2022, så de nye elementene og justeringene, eller større omstruktureringer, vil komme senere, først i 2022. Så neste år vil det fortsatt være mulig å søke midler for denne ulike type samarbeidspartnerskap. Og hensikten med prosjektene vil fortsatt være å tilrettelegge for økt kvalitet og relevans i utdanningen, utvikle og styrke etablerte faglige nettverk, tilrettelegge for nyskaping og innovasjon innen utdanningssektoren, dele, utveksle, utvikle kunnskap, kompetanse, ideer. Og det kommer et nytt punkt, eller kanskje to nye punkter i denne opplistingen av målene. Og vi ser at internasjonalisering hjemme tillegges litt mer vekt,
som følge av covid-19-situasjonen og større fokus på digitalisering. Og man, den siste punktet, man ser at man skal fremme transformasjon og endringer, digitalisering. Vi vil se mer tverrfaglighet, fordi mestring av tverrgående ferdigheter, entreprenørskap, kreativitet, samfunnsengasjement, som Vidar påpekte i sin presentasjon, skal være viktige i det nye programmet og skal være tverrgående hensyn. Det skal legges mye mer vekt på resultater, og resultater som dere ser skal være bærekraftige, overførbare og skalerbare. Og denne spredningsdimensjonen, det skal spres til så mange som mulig, både internt på institusjonene og utenfor, blir særlig viktig og tillegges mye mer vekt enn før. Resultater skal være tverrfaglige, hvis mulig, og skal spres på mange forskjellige måter. Når det gjelder praktiske, tekniske krav, så vi ser at søknadsvurderingskriterier forblir de samme, og de samme poengskalene brukes i den nye utlysningen, men mer informasjon om frister og liknende praktiske detaljer har vi ikke enda. Da kan vi gå til neste. Ja, nye elementer. Videre viser et forsterket fokus på de tverrgående prioriteringene som skal innarbeides i alle typer Erasmus+-prosjekt på alle nivåer og på flere ulike måter, og det er bærekraft, inkludering og digitalisering. Og kommisjonen har signalisert relativt tidlig at disse tverrgående hensyn skal danne et fundament i det nye Erasmus+-programmet. Og den første øvelsen har kanskje allerede skjedd, fordi at i søknadene for Erasmus Charter for Higher Education, de fleste, eller alle høyere utdanningsinstitusjonene ble bedt om å beskrive hvordan man skal innarbeide disse prioriteringene i institusjonelle strategier og handlingsplaner. Disse tverrgående elementene skal også være viktige i arbeid med Erasmus Plus samarbeidspartnerskap. De skal integreres i ulike prosjekter på flere måter, både tematisk og praktisk. Og la oss se litt nærmere på hva det kan innebære. Og som vi ser at når det gjelder bærekraft, så helt konkret ser kommisjonen at det nye programversjonen vil ha en mye mer økologisk eller miljøvennlig profil, og denne miljøvennlige tankegangen skal gjenspeiles i prosjektenes utforming, tematikk, arbeidsmåter og resultater. Og det forventes at deltakere i prosjekt skal reflektere, lære mer om, øke bevissthet om klima- og miljøspørsmål, og være gode rollemodeller for andre, altså at de skal inspirere andre til å velge andre grønnere handlingsalternativer og hjelpe dem å finne nye atferdsmønstre og inspirere andre til å velge miljøvennlige alternativer. Den samme logikken skal gjelde de andre to dimensjonene, altså inkludering blir et av de viktigste prinsippene for det nye programmet, og derfor vil det være viktig at prosjekter inkluderer ulike målgrupper og engasjerer bredere enn før. Det er stor enighet om å legge vekt på inkludering av deltakere fra grupper som har færre muligheter, og vi skal sannsynligvis se flere prosjekter som skal inkludere sårbare personer med lærevansker, helseproblemer, fysiske funksjonsnedsettelser, økonomiske, sosiale, geografiske utfordringer, eller som opplever utfordringer knyttet til sitt etniske bakgrunn og kulturelle forskjeller. De nye samarbeidspartnerskap i høyere utdanningssektoren vil trolig bidra til en mer inkluderende sektor, og i større grad enn før man skal tilrettelegge for universell informing,
og mer åpen tilgang til ulike målgrupper, mer mangfold og inkludering blant studenter, ansatte, forskere, mer fleksible, nettbaserte læringsformer, campusutvikling og studentvelferd, tilby flere muligheter for livslang læring og inkludering av andre aktører utenfor akademia, åpne for bredere og tettere samarbeid med lokale samfunnet. Og igjen, at vi tror at inkludering, eller det planen, det forespeiles at inkludering i partnerskapsprosjekt vil skje på flere måter, både som tematikk og som en gjennomgående praksis i prosjektet. Den tredje nye dimensjonen, eller elementet, er digitalisering, som har lenge vært et av de prioriterte målene i Erasmus Plus-programmet, og som vektlegges enda mer, enda sterkere i den nye perioden, spesielt som følge av covid-19-epidemien. Og så har nylig hørt Sofia Borteskjut snakke i forrige uke om dette temaet. Hun sa at vi har lært at digitalisering kan ha positive effekter, og vi har lyst til å utforske disse positive effektene mer i den kommende programperioden. Så digitalisering skal kobles til omstilling og kvalitetsutvikling i høyere utdanning, og skal anses som et virkemiddel for å skape inkludering, tilgjengelighet, kvalitet og bærekraft. Samarbeidsprosjektet, som dere vet, handler om innovasjonsutvikling, i hvert fall i høyere utdanningssektoren, og fra dette perspektivet forstås digitalisering ofte som endringer i undervisnings- og læringsprosesser, som oppfordring til økt bruk av digitale verktøy, digitale læringsformer og metoder, fleksible studier og undervisningsformat og generelt mer utstrakt bruk av nettbasert utdanning og undervisning. Og i strategiske partnerskap vi vil vi trolig se flere prosjekter som skal fremme utvikling av og eksperimentering av ulike digitale hybride læringsformater og innovative tekniske løsninger, samt og økt bevissthet om bedre pedagogikk. Ja, vi kan gå til neste. Tusen takk. Så den siste nye elementen er partnerskap for samarbeid, og det er det såkalte småskala partnerskap. Det er et nytt tiltak som er utviklet til å inkludere flere nye eller mindre aktører som opererer på lokalt nivå eller har lite administrativ kapasitet til å søke om midler innen store prosjekt. Det skal være, ifølge beskrivelsen, så skal det være fleksible format som åpner for kombinasjon av nasjonale og internasjonale aktiviteter. Det skal være relativt små prosjekt hvor man kan søke om midler, ja, fra 30.000 til 60.000 euro. Og det skal være mindre eller litt ulike finansieringsalternativer for å involvere seg i disse prosjektene. Men det er jo litt uklart om høyere utdanningssektoren kan delta direkte i disse småskala partnerskap, fordi at når man ser taksten som står i utkasten, så det står veldig klart at høyere utdanningsinstitusjoner og alle andre institusjoner kan delta i småskala partnerskap. Men når man ser på utlysningsdelen, så det står at midlene skal lyses ut i alle andre sektorer, men høyere utdanning er ikke nevnt. Så det kan bety at hvis man skal involvere seg i disse prosjekt, må man søke innen andre sektorer. Men det kan være relevant å vite om disse prosjekt, fordi at det kan faktisk det kan være interessant for eksempel for studentorganisasjoner eller andre mindre aktører å søke om disse prosjektene. Kort oppsummert, vi kan se at i den nye programperioden vi ser hovedsakelig en fortsettelse av de aktivitetene som vi har i strategiske partnerskap nå, med nytt navn,
Det skal være flere muligheter å delta i ulike prosjekt som skal være mindre og større, småskala mellom store partnerskap og store partnerskap. Varighet på prosjektene skal variere fra 6 måneder, det er for småskala partnerskap, til 36 måneder, som skal være for de store prosjekt. Og det er søkere selv som skal ha muligheter til å bestemme hvilken partnerskapstype de skal velge og fokusere på. Så generelt sett så kan vi si at det skal være flere og mer varierte muligheter, ikke veldig store endringer, men faktisk positive endringer som skal trolig gjøre at enda flere aktører skal ha mulighet til å involvere seg i disse prosjektene. Da sier jeg takk for nå, og så gir ordet videre til Bård, min kollega, som skal snakke om sentraliserte prosjekt. Ja, takk Eva. Der hoppet vi veldig fort videre til neste. Jeg skal si noen ord om Erasmus Mundus fellesgrader. Bare en liten opplysning. Noen har kanskje merket til at denne listen her ikke stod, eller vi har ikke snakket om kapasitetsbygging. Jeg jobber også med det i tillegg til Mundus. Kapasitetsbygging vil bli videreført i den nye programperioden, men det blir ikke utlysning før til neste år, altså høsten 2021. Så detaljen der må vi komme tilbake til. Men jeg skal si litt om Mundus fellesgrader som får utlysning nå i år. Mange kjenner nok tiltaket. Det er store og har vært ganske prestigetungt tiltak fra Erasmus Plus-portfolioen. Felles mastergradsprogram med minst 3 høyere utdanningsinstitusjoner, der institusjonene har fått tilskudd både til studentstipend og driftsmidler i samband med opptakene. I den perioden vi nå holder på å legge bak oss, så er det støttet 204 program, og 16 av disse har hatt norsk deltakelse. Det har vært gitt støtte til 4 opptak og 1 forberedende år, og det har vært maks 27 studenter som har kunnet tas opp i hvert opptak. Vi kjenner ikke nøyaktig om dette blir justering av dette her, men det vi vet er at i den nye perioden så vil det være ytterligere vekt på innholdet i disse programmene. Det signaliseres ganske tydelig ved at Erasmus Mundus er flyttet fra K1, altså mobilitet, til K2, samarbeidsprosjekt. Og det legges mer vekt på partnerskap, altså at kvaliteten ved partnerskapet, nyskapning, design av programmet og gjennomføring, enn på selve mobilitetskomponenten. Og det er også veldig klart at dette ses på som et verktøy for å gi bedre og mer relevant, både for samfunnet og arbeidslivet, undervisning for partnerskapet, men at det skal være en motor i å utvikle god utdanning i hele Erasmus-området. Det er også en ting til som er nytt for de som kjenner det godt, og det er at navnet her er justert. I inneværende periode så snakker vi om Erasmus Mundus Joint Master Degrees. Degrees faller ut, masters i flertall her, og det er ytterligere en understreking av at vekten skal være på programmet og ikke på den individuelle mobiliteten. Men det er også veldig klart at dette er et prestigetungt tiltak. Det skal være fremragende. Det inngår jo i Partnerskap for Excellence. Man skal støtte de beste, fullt integrerte masterprogrammene i Europa. Og man skal tiltrekke seg de beste studentene fra hele verden. Dette er også et forsøk på å forsterke den internasjonale dimensjonen i Erasmus+. Og det signaliseres at institusjoner fra partnerland skal delta på lik linje som institusjonene fra programland. Hva det nøyaktig vil bety i praksis er enda ikke klart. Altså om for eksempel institusjoner fra partnerland kan være koordinator, dette gjenstår å se. Neste bilde, takk. Så vet vi en del om hva som legges vekt på, og det er jo i linje med det som er blitt sagt generelt for nye Erasmus+.
Det skal være et mer inkluderende program, der du også skal kunne gi støtte til utvikling av program. Vi går ut fra at det vil være en form for såkornsmidler eller ytterligere finansiering, men hvordan det vil utformes, kjenner vi ikke til. Det skal være enklere, og det sies at det skal da være mer fleksibilitet i tildelingen av stipend. Det skal opprettes et forum eller en samarbeidsorganisasjon for alle som har Erasmus Mundus-program. Og det er et metodelt mål. Det skal være for erfaringsutveksling mellom de som holder på med programmet. Og det skal også være sørge for mer synlighet for Erasmus Mundus. Et annet nytt trekk er at de som har Erasmus Mundus finansiering vil kunne beholde en form for Erasmus Mundus stempel, Erasmus Mundus label, og etter at finansieringsperioden er avsluttet. Og første utlysning, den kommer som sagt i høst. Takk. Da gir jeg vel ordet videre til Ragnhild. Takk skal du ha, Bård. Jeg skal snakke om et av de nye tiltakene som er varslet både i denne her meldingen om det europeiske utdanningsområdet, men vi vet også at det kommer inn i programmet. Og det er noe som Europakommisjonen kaller for Erasmus Plus Lærerakademiet. Som dere kanskje husker fra oversikten fra Vidar, så er lærere og lærerutdanning et av de 6 prioriterte områdene innenfor utdanningsområdet. Og kommisjonen har også gjort et eget arbeid og kommet ut med en egen, eller det vil si det europeiske rådet har kommet ut med noen egne konklusjoner, rådskonklusjoner såkalt, som betyr at medlemslandene sier at dette er noe de ønsker å jobbe med. I hvert fall, det Erasmus Plus Lærerakademiene blir et nytt initiativ fra 2021. Vi vet ikke dessverre så veldig mye om det praktiske rundt dette her, som for eksempel hvor mye penger man kan søke om, som jo er en ikke helt uvesentlig detalj, men vi vet at det de ønsker å gjøre, det er å skape nettverk, støtte nettverk av institusjoner som tilbyr lærerutdanning og etter- og videreutdanning for lærere. De ønsker gjennom dette å styrke en europeisk dimensjon av lærerutdanningen gjennom samarbeid og utvikling av opplæringstilbud med sterk europeisk dimensjon. Og dette henger jo igjen sammen med dette tanken om det europeiske medborgerskapet som man også ønsker å styrke inn i skolene for unge europeere. Og tanken bak er da at man begynner med lærerutdanningen for at senere denne dimensjonen skal styrkes i skolene. Man skal styrke forståelsen av prioriteringen i det europeiske utdanningsområdet, og rent praktisk da, så det vi vet er at man ønsker å utvikle forskjellige mobilitetstilbud for både lærerstudenter og lærere. Målet som er satt er 25 lærerakademier innen 2025. Det som står på dette lysbildet, det er vel omtrent det vi vet per dags dato, men dette er noe som vi selvfølgelig kommer tilbake til når vi har litt mer informasjon å komme med. Så har jeg lyst til å nevne et tiltak, KOVE, Fremragende sentre for fag- og yrkesopplæring, som har vært en pilot under nåværende program, og er et av disse eksellensetiltakene som nevnes. Dette er jo et tiltak som først og fremst retter seg mot fag- og yrkesopplæringen gjennom at regionale sentre som knytter sammen sentrale aktører i fag- og yrkesopplæringen nasjonalt og regionalt skal samarbeide på europeisk nivå gjennom disse her plattformene som disse her KOVE-ene er. Aktører i et sånt nettverk kan være for eksempel videregående skoler, fagskoler, regioner, fylker, fagforbund, bedrifter, men også høyere utdanningsinstitusjoner. Og det er nettopp derfor at vi trekker det fram her. Kommisjonen gjorde en utredning av ulike typer sentre, og de kom frem til at det kan være mange ulike muligheter på dette. En norsk koordinator har vi per i dag for en av disse her KOVE-ene, og det er Trøndelag fylkeskommune, Gurekunna videregående skole, som koordinerer et rundt som handler om yrkesutdanning innenfor sånn fiske,
fiskeoppdrett. Og de jobber da i Trøndelag sammen med blant annet Blått kompetansesenter. Målet for kommisjonen det 50 senter innen 2025, og hvert av disse sentrene støttes med, i hvert fall per i dag, med rundt opp til 4 millioner euro over en periode på 3 år, mener jeg det. Da gir jeg ordet videre til, eller tilbake igjen til Vida. Ja, takk skal du ha, Ragnhild. Da fortsetter vi med eksellensinitiativene, og da er det altså det som heter europeiske universiteter, som er det kanskje mest prestisjetunge, i alle fall for høyere utdanningsinstitusjoner å delta i. Dette tiltaket har 2 utlysninger allerede, som er pilotutlysninger, og det er foreslått da som en permanent del av det nye programmet, og det er også, som jeg allerede har nevnt, kanskje det viktigste tiltaket for å realisere det europeiske utdanningsområdet, og det viktigste tiltaket for å koble utdanning og forskning, slik som Europakommisjonen ser det. Det er altså støtte da til europeiske universitetsallianser. Dette var jo en idé som ble kastet fram, men som i hvert fall ble lansert da av Emmanuel Macron på Sorbonne-talen sin i 2017, som jeg har nevnt. Og som det da ble opp til Europakommisjonen å på en måte finne en løsning på å realisere, hvordan kunne man faktisk skape da disse europeiske universitetene. Macrons visjon var jo på en måte pan-europeiske universiteter, nærmest uten nasjonal tilhørighet, og helt dit er vi vel ikke kommet enda. Men det er klart at når Europakommisjonen foreslår da europeisk grader, egen juridisk status for universitetsallianser, så går det i hvert fall i en peker man inn retning som kan komme dit, men det vil selvfølgelig ta lang tid. Det som er viktig med europeiske universiteter er at det skal være genuint nyskapende. For det som sitter og tenker på å utvikle en søknad, så må det være obs på at dette er noe som vil ta tid, og det bør ta utgangspunkt i et samarbeid som allerede eksisterer. Dette er ikke et sted man reiser på et kontaktseminar for å finne noen som man kan samarbeide med, og det skal være et institusjonsvidt samarbeid. Det skal ikke bare være kjemikere som samarbeider, eller historikere som samarbeider, eller matematikere. Det skal være et universitetsvidt samarbeid som omfatter hele institusjonen. Det skal være felles strategier, det skal være høy kvalitet, kobling da mellom utdanning, forskning, innovasjon og samfunn. Her har vi igjen kunnskapsfirkanten. Og man skal utvikle felles visjon og verdier innenfor europeiske universiteter. Ellers er det slik at de vanlige reglene gjelder, altså minimum 3 høyere utdanningsinstitusjoner fra 3 forskjellige land. Såkalte programland da, som inkluderer medlemslandene, EFTA, EØS-landene, Island, Norge, Liechtenstein, og 3 andre land, nemlig Serbia, Tyrkia, Montenegro, ikke Montenegro, Nord-Makedonia, som har en egen tilknytningsavtale. Det skal utvikles felles kurs og felles utdanningstilbud, og det skal utvikles en sømløs mobilitet. Og dette er jo ikke gjort i en håndvending, som sagt, men det viktigste her er at når man tenker på å søke europeiske universiteter, som selvfølgelig har mye oppmerksomhet fordi at det er et prestisjetiltak, så må man vite at man faktisk har med seg institusjonen, har med seg toppledelsen, og at man er villig til å gå den veien, for å si det sånn, som kan føre fram til et såpass tett samarbeid som europeiske universiteter er. Det er ikke for nybegynnere i europeisk samarbeid. Det er definitivt for de som har et tett samarbeid fra før, og som er villige til å bringe dette enda tettere sammen, med sikte da på å virkelig ha en tett allianse. Og som sagt så er også da europeiske universiteter en node for å koble utdanning og forskning. Støtten til hver allianse er 5 millioner euro i utgangspunktet. I tillegg så har alliansene, i hvert fall de som er virket til nå, har mulighet til å søke om 2 millioner euro ekstra fra Horisont-programmet.
Vi regner med at dette kommer til å fortsette. Det er derfor å styrke forskningsdimensjonen i samarbeidet, slik at man kommer opp til en samlet sum på 7 millioner euro. Det høres ut som å være veldig mye, og det er det i og for seg også, men det er også en veldig krevende, et veldig krevende samarbeid. Vi har per i dag 5 norske institusjoner som deltar. Universitetet i Stavanger, Universitetet i Bergen fikk inn sine søknader i 2018. Altså utlysninger som da var kom høsten 2018, altså i 2019, og i 2020 så kom da i tillegg NTNU, Universitetet i Oslo og Norges Handelshøyskole med. Og jeg tror vi er der, vi er fortsatt på beddingen for hvordan dette tiltaket faktisk vil utvikle seg. Men det blir spennende å følge videre, og det vil vi i DIKU også ta inn, har vi allerede tatt initiativ til, slik at disse også møtes, vi skaper en arena for samarbeid, og ikke minst en arena for dialog om utdanningspolitikk, som blir helt sentral for disse europeiske universitetene. Og når jeg sier at dette er et prestisjetiltak og ikke for nybegynner, så er det ikke meningen å skremme dere vekk. Vi har hatt andre norske søkere som har kommet ganske høyt opp, men ikke helt i mål. Og vi vil absolutt fortsette det arbeidet vi har begynt på, å prøve å hjelpe dere og veilede dere på søknader så godt vi kan, slik at flere norske institusjoner skal komme med her. Så jeg vil ikke si, dette er ikke for å skremme dere noe som helst. Dette er for at dere i alle fall har en realisme og er klar på hvor dere vil med europeiske universiteter. Og helt essensielle her er at man har med seg toppledelsen i institusjoner hvis man skal ha noen som helst mulighet til ikke bare å nå opp, men ikke minst til å realisere en deltakelse i europeiske universiteter ut fra de forutsetningene som er forventet. Og da gir jeg ordet videre til Jeva. Tusen takk, og nå skal vi snakke om den siste typen partnerskapsprosjekt, som er allianser for innovasjon og fremtidsrettede prosjekt. Vi kan gå til neste. Ja, og den første er innovasjonsallianser. Innovasjonsallianser er et nytt tiltak som erstatter kunnskapsallianser og sektorallianser i dagens program. Og de fleste i sektoren kjenner kunnskapsallianser som sentraliserte prosjekt som er ganske komplekse, avanserte og er utsatt til internasjonal konkurranse, og som stiller høye krav til både ledelsesnivået og fagmiljøene hos deltakende institusjoner. Og til tross for det trange nåløyet i den europeiske konkurransen om EU-midler, så var det gledelig å registrere en økt interesse fra norske aktører for å delta i denne ordningen. Og våre tall viser at så langt ca. 30 norske organisasjoner var interessert eller var involvert i søknader om kunnskapsallianser. Årets tildeling, som dere vet, resulterte i 10 organisasjoner som er involvert i 7 prosjekt, så dette er veldig gledelig. Dette viser at tiltaket er viktig for sektoren, og det er forventninger om like høyt eller økt nivå fra nasjonale myndigheter i neste programperiode, økt nivå av deltakelse. Målet med tiltaket er å utvikle og fremme koblinger mellom høyere utdanning og arbeids- og næringslivet. Og det vil legges vekt på modernisering, innovasjon og bærekraft som skapes gjennom tverrsektorielle eller tverrdisciplinære prosjekt rettet mot arbeidslivet. Og i kommisjonens egne ord, så innovasjonsallianser vil identifisere, utvikle og levere riktig sett med ferdigheter, eller tidsriktig sett med ferdigheter, kunnskap og kompetanse for å tette kunnskapshull og for å matche fremtidige kompetansebehov i arbeidslivet. Og særlig på de felt som er strategisk viktige for Europas bærekraftige vekst, samhørighet og konkurranseevne. I beskrivelsen av innovasjonsalliansene så
skriver eller fremhever kommisjonen at man skal styrke koblinger mellom utdanning og arbeidsnæringslivet. Man skal tilrettelegge for nyskapende og bærekraftige samarbeid på tvers. Og som jeg nevnte før, at prosjektene skal være behovsbaserte, tverrfaglige, innovative. Og man skal fremme eksperimentelle retninger eller tilnærminger til undervisning og læring. Og det var viktig, og den andre viktige dimensjonen som trekkes fram er digital transformasjon, eksperimentering og utvikling av avanserte IT-ferdigheter, kunstig intelligens, robotikk, cybersecurity og liknende temaer. Man skal også fremme samskaping, kreativitet, entreprenørskap, og man skal respondere til såkalte megatrends eller store utviklinger i arbeidsnæringslivet og samfunnet. Ifølge forslaget fra Europakommisjonen vil kunnskapsallianser og sektorallianser sammenslås i nye innovasjonsallianser som skal deles i to, og det skal være mulighet for å søke om innovasjonsallianser innen høyere utdanning og tverrsektorielle samarbeid om utvikling av ferdigheter. Og i motsetning til dagens program, der de to tiltakene er rettet mot høyere utdanning og fag- og yrkesopplæring separat, så vil man prøve å minske denne avstanden og tilrettelegge for at de to tiltakene skal involvere aktører fra ulike sektorer. Vi vet dessverre ikke mer om praktiske sider ved innovasjonsallianser, så da gir jeg ordet videre til Ragnhild. Takk skal du ha, Eva. Da skal jeg ta og si litt om det andre tiltaket innenfor innovasjon, og det er det som kalles for fremtidsrettet prosjekt. Og hva er det for noe? Det er et tiltak som skal støtte fremtidsrettede ideer innenfor utdanning, opplæring, ungdom og idrett, knyttet til igjen disse europeiske prioriteringene som vi da snakket om i begynnelsen. Og dette skal være da ideer som kan oppskaleres, der kommer det tilbake, og bidra til å bedre utdanningssystemene gjennom innovative metoder og praksis. Og nøkkelord her er innovasjon, kreativitet, e-deltagelse og samfunnsentreprenørskap. Dette er tiltak som har funnes før, men innenfor da KA3, politikkutvikling i inneværende periode. Og jeg tenkte jeg skulle bare si et par eksempler på prosjekter som har vært støttet der for å gi en idé om hva dette kan være. Flere av dere kjenner sikkert til at det er Erasmus Without Papers. Det er et prosjekt som startet i KA3 innenfor det fremtidsrettete prosjekt. Vi har også, i forrige runde, så var STEM prioritert, altså Science, Technology, Arts, og så videre, Maths, og hvor blant annet NTNU er med i et prosjekt der, og Universitetet i Oslo er med i et annet prosjekt som går på utvikling av nye metodologier og innovasjon innenfor da disse her STEM-fagene. Så nye ideer og det å teste ut nye ideer innenfor utdanning. Prosjektene så langt har fått maksimum 500 000 euro tildelt. Vi vet ikke hva type bevilgninger vi snakker om i den neste perioden, men det vil sikkert ligge rundt det, vil jeg tro. Da gir jeg videre ordet til Thomas, som skal snakke om Jean Monnet. Supert. Da tenkte jeg også å nevne litt Jean Monnet-tiltaket, som også i den nye programperioden er en egen del, egen bolk i Erasmus-programmet. Og tiltaket er kanskje ikke så godt kjent i Norge. Vi har en del institusjoner som deltar i Jean Monnet-tiltak. Og det ble opprinnelig lansert i 1989, så det har eksistert i 30 år.
Fokuserer egentlig spesielt på den europeiske integrasjonsprosessen og tiltaket fremmer excellence i undervisning og forskning i Europa-studier. Så det viktigste her også, særlig innenfor høyere utdanningssektoren, er at tiltaket kan tolkes bredt, at det gjelder studier av Europa i sin helhet på tvers av fagfelt. Så ikke bare sampol, men også jus, humaniora, matematikk og så videre. Skal vi se, da gjerne neste slide. Så det som er viktig i ny programperiode er at Jean-Marie hadde tidligere 6 ulike tiltak, og det som fortsetter for høyere utdanning er det som heter Modul, Chair og Center of Excellence. Så det fortsetter, men det er en del endringer i tiltaket, det skal være litt mer åpne og inkluderende, og også ny utdanningssektor vil kunne delta i dette tiltaket. Så da snakker vi her om skolesektor, fag og yrkesopplæring, og også opplæringsinstitusjoner som vil kunne delta i høyere grad i dette tiltaket enn før. Så tiltaket fortsetter, men i en endret versjon med mål om at man skal nå bredere ut om kjennskap til EU for et bredere publikum. Så, også igjen neste slide. Her tenkte jeg bare å presentere litt godt hva som har vært og hva som er forslaget for den nye programperioden. Og til venstre så ser man at teaching and training, den bolken med modul, chair og center of excellence som var relevant for høyere utdanning, den vil fortsette også i den nye programperioden med akkurat de samme tiltakene. Og det er også her innenfor disse tiltakene at noen norske institusjoner deltar på nåværende tidspunkt. Både med modul and chair og så en center of excellence fra med i år. Support to associations vil også fortsette. I utkastet så står det support to designated institutions, så vi avventer litt mer detaljert informasjon om hvilke endringer dette innebærer. Det som er litt tydelig at policy debate networks projects, den bolken er ikke så synlig lenger, og det som fokuseres på i nåværende program, i den nye programperioden, er Germany actions in other fields of education and training. Og det er nettopp det jeg snakket om tidligere, er det fokuset på andre sektorer enn høyere utdanningssektoren. Også skole, fag og yrkesopplæring skal kunne delta i det Germany-tiltaket. Så vi håper at det kommer litt mer informasjon om dette, særlig fordi Germany har allerede hatt ulike tiltak under den fellesnevneren Germany. Men det er egentlig gledelig å se at kommisjonen også tenker litt bredt her, at man skal kunne dele informasjon og interessen i Europa for andre sektorer. Da gir jeg ordet videre til min kollega Nadia, som skal fortelle litt mer om sport. Ja, hei alle sammen. Jeg heter Nadia Lera Ibrahimi, og i dag så skal jeg snakke om sport, og hovedsakelig om samarbeidsprosjekt, småskalaprosjekt og ikke-kommersielle sportsarrangement. Så kan vi gå inn videre, ja. Ute på venstre siden her, så er det bare noen av de prosjektene som har fått midler i denne programperioden. Så jeg tok de bare med i tilfelle dere ville se litt av titlene på det som har blitt godkjent der det har vært enten norsk koordinator eller partner. Og så skal jeg egentlig ikke si veldig mye om samarbeidsprosjekt og småskalaprosjekt, fordi de er strukturert på samme måte som de andre. Så der kan dere gå litt tilbake og høre og se på lysbildene til Eva, fordi det gjelder sport også. Men jeg kan jo si, både Eva og Vidar har jo snakket en del om de temaene som blir store innenfor den nye programperioden, og mye er jo veldig gjenkjennelig fra denne perioden. Men innenfor sport så kan jo man kanskje ekstra tillegge helsefremmende aktiviteter, fysisk og psykisk helse, gjerne sett i sammenheng. Et fokus på grasroten og sosial inkludering,
alle skal med, alle skal kunne delta i sportsaktiviteter. Konfliktløsning, integrering og mye mer, men jeg ville bare nevne noen sånne knagger å henge ting på. Og så er jo det også disse som heter ikke-kommersielle sportsarrangementer, som man også kan søke på. Not-for-profit sport events. De er begrenset til offentlige og frivillige organisasjoner. Og der kan man organisere sånne aktiviteter eller events i ett eller flere land. Og det er ganske likt det som har vært i nåværende programperiode. Det som skiller sport fra de andre samarbeidsprosjektene, eller partnerskap for samarbeid, er at de er sentraliserte. Så der søker man til Brussel, men man kan selvfølgelig ta kontakt med meg for å både informere og snakke om ideer og få veiledning. Så der kommer jo det mer informasjon om alle disse, når utlysningene er klare på slutten av året, med søknadsfrist neste vår. Skal vi se, var det noe mer jeg skulle si? Ja, jeg ville bare nevne noen utvidelser av sportsprogrammet som kommer senere i den nye programperioden. Mobilitet kommer inn på sport, så det blir veldig spennende. Der snakket jeg med de som jobber med sport i kommisjonen forrige uke, og der ser det ut som det er mest sannsynlig at det først blir med en søknadsfrist i 2023 som blir mest sannsynlig. Men da vil mobilitetsdel bli desentralisert, så da søker man her til Diku. Og som også gjaldt en del av de andre tiltakene, så vil det også komme kapasitetsbyggingstiltak på sport, mest sannsynlig da i 2022. Det var veldig kort om sport, men hvis dere er mer interessert, så er det bare til å ta kontakt senere med meg. Så da gir jeg ordet videre. Er det Vidar som skal snakke nå, kanskje? Om en liten stund. Først er det meg igjen. Ja. For nå har vi gått igjennom alle tiltakene, og da tenkte vi skulle ha en liten spørreundersøkelse igjen, og den er bare understreke at den er helt uforpliktende og helt anonym. Så det er bare å svare i sånn som dere kjenner fra hjertevingen, som kommer til å gå tilbake etterpå. Men det vi ønsker å finne ut av, det er rett og slett hva av tiltakene i det neste Erasmus Plus-programmet som du tror passer for din institusjon, og som dere tenker at dere kanskje har lyst til å ta en nærmere titt på. Så, der skal den være synlig. Og her er mulig å svare på flere, selvfølgelig. Her er det mulig å trykke på flere av alternativene. Ja, jeg ser at Jean Monnet mangler i listen over alternativt. Det var dumt, men ja. Jeg håper at noen er interessert i det også. Nå har vi 50 stykker som har svart. Jeg gir det. Vi avslutter om 10 sekunder på denne pollen, tenker jeg. Så da håper jeg at de som ville svare har fått svart, og skal vi se på resultatet, og ikke helt overraskende, så er småskala partnerskap
det som får flest stemmer her. Eller ja. Jeg ser også at vi mangler disse her partnerskapene på samarbeid, beklager den listen var ikke helt komplett. Men vi ser i hvert fall at det er en ganske sånn god spredning mellom de ulike tiltakene. Så det er positivt å se, og så er det selvfølgelig, mangler vi selvfølgelig mye informasjon om mange av tiltakene her, sånn at vi må vi kommer tilbake med mer informasjon senere. Da avslutter vi den delen der, og så setter jeg tilbake til Vidar som tar oss gjennom slutten av dette webinaret. Så neste bilde, gjerne. Ja. Ja, videre prosess. Vi har brukt litt mindre tid enn stipulert, men det går gjerne sånn når man ikke tar spørsmål underveis. Hvis man svarer på de skriftlig så langt de kan. Og jeg vil bare si litt om veien videre nå. Når det gjelder fra Europakommisjonen, så forventer vi at utlysningen den kommer først i begynnelsen av desember, er siste nytt vi har hørt. Den kan komme før, men mye tyder på at det blir i desember. Grunnen til dette er jo at man fortsatt ikke er enig om budsjettet i EUs institusjoner. Det kom jo en enighet i sommer mellom statsledere, og den sier 21 milliarder euro til Erasmus+. Så går dette også til parlamentet, som må godkjenne budsjettet. Og der har parlamentet sagt at de er veldig skuffet over de kuttene som er gjort i Erasmus+, og Horisont Europa, og ønsker å få økt budsjettet der. Nå har parlamentet veldig små muligheter til å øke budsjettrammer, så det må i tilfelle bli et skifte internt i budsjettet mellom prioriteringer. Vi tar utgangspunkt i at budsjettet blir det statslederen blir enig om. Så skal det være såkalte trilogforhandlinger som nå skal gå fra 7. november mellom rådet, altså regjeringene, og kommisjonen og parlamentet. Og først når man da har fått en enighet, så har man også en budsjettenighet, og først da kan faktisk utlysningen og programguiden komme ut. Den informasjonen som vi har gitt der i dag, den er da basert på informasjonen vi har fått, utkast til programguiden som vi har fått til å kommentere på, men vi ingenting er sikkert før det faktisk er sikkert, men vi mener at den vi nå har, den informasjonen vi har gitt her i dag, er vi rimelig sikre på vil være den gjeldende også når utlysningen kommer, men noen små formelle forbehold må man alltid ta. Vi har imidlertid ikke hørt at behandlingen av chartersøknaden skal forsinkes, så derfor venter vi fortsatt et svar på de søknadene i løpet av oktober. Skulle det bli endringer, så skal vi informere dere så fort som mulig. Når utlysningen kommer såpass sent, så betyr det at den også skyver i alle fall på de første søknadsfristene. Det betyr at mobilitetssøknadene vil få en søknadsfrist i mars, og så vil KA2 da komme litt senere, sannsynligvis i april, som en konsekvens da av en forsinket utlysning. Nå vil jeg også understreke at det ikke er noen sånn kjempedramatikk i dette. Det vil nok bli en utlysning. Komplikasjoner i budsjettforhandlingene, det er ikke spesielt uvanlig, selv om det i år kanskje har vært litt mer dramatisk enn før, gitt den situasjonen Europa står i. Så kan jeg også si at vi selvfølgelig vil følge opp dette. Vi vil ha digitale møter og webinarer etter behov. Vi har jo tross alt oppdaget det at når vi blir kastet over i den digitale verden, at det har noen fordeler også. Og det største digitale arrangementet vi skal ha vil være Erasmus-seminaret 2020. Så da går over 3 dager, men slapp av, ikke 3 fulle dager. Det har vi jo lært at man skal begrense seg. Så 26. november
og 1. og 3. desember vil vi arrangere digitalt Erasmus-seminar, og program og påmelding vil komme ut ganske snart. Så vil vi også ha informasjonsmøter og søkerseminar utover vinteren om de aktuelle tiltakene, etter hvert som vi vet mer, og ikke minst når utlysninger faktisk er publisert. Vi forventer at disse også kommer til å bli digitale. Vi planlegger i alle fall for det, og vi synes vel i og for seg at det kan være en vel så effektiv måte når det gjelder ren informasjon utad. Men vi er selvfølgelig tilgjengelige før den tid, og vi hører gjerne fra dere individuelt også hvis det er ting dere mener vi bør ta opp eller spørsmål dere har til oss. Vi har fått noen spørsmål inn underveis. Jeg tror de alle sammen er blitt besvart skriftlig. Da kan du ta neste bilde, Ragnhild. Som er avslutningsbildet. Takk for oss. Jeg vil bare få lov til å takke dere som har deltatt. Jeg ser at det fortsatt er over 60 stykker som henger med, så det er jo bra. Og håper at dette har vært nyttig informasjon. Som sagt, kontakt oss på e-postadressen dere ser her hvis dere har spørsmål, noe dere lurer på, oppfølging, trenger råd, veiledning. Så skal vi gjøre det beste vi kan for å svare. Så vil jeg få takke kollegaene her som har deltatt og bidratt til dette webinaret. Og ikke minst så vil jeg takke Jeva, som er den som har vært koordinator her, og den som har tatt initiativ og holdt i dette webinaret. Og som sagt så håper jeg at dette har vært nyttig for dere, og at dere har fått både nyttig informasjon, men ikke minst også at det har gitt mer smak til å gå videre med å jobbe med Erasmus+. Så tusen takk for oss.